bakken ifra der når man i Esperanza Trunoa, som er fort på vei frem nå her rundt den siste svingen, så har han gått ut et spor med 4 Custom As. Første fem siste runde, en 16,7. Da benytter han ledningen og stikker unna her med det nummer 2, Rønnadal. To Rønnadal, 4 Custom As. Prøver å ta opp i jakten der bak en David Jameson. Kommer her ved utgangen av den siste svingen og ut i oppløpet med det nummer 2, Rønnadal. Rønnadal noen lengder foran det nummer 4, Custom As, som prøver seg. Rønnadal, Custom As er de to som gjør opp. To Rønnadal, 4 Custom As, som nærmer seg hele veien. Rønnadal, Custom As, side om side her den siste biten. To Rønnadal strekker på seg. To Rønnadal foran 4 Custom As. Så nummer 1, David Jameson.